Kystverket lostjenesten er egen driftsenhet innen Kystverket. Den består av loser, losformidlere og en stab, og til sammen så er vi 335 personer som jobber der. Hvorfor har vi lostjeneste i Norge? Lostjenesten er en del av det sjøsikkerhetsmessige. Det er et forebyggende tiltak for å unngå ulykker til sjøs. Ulykker som kan føre til forurensning og personskade. Så det er et viktig sjøsikkerhetsmoment å ha los ombord. Den er operativ 24 timer i døgnet, 365 dager i året. Plikt til å bruke los har alle fartøy over 70 meter. Dersom fartøyet fører farlig og forurenset last eller passasjerskip, så må de ha los fra 50 meter og oppover. Det er hovedregelen. Så har vi enkelte unntaksregler, og det kalles for farledsbevis. Dersom en kaptein kan dokumentere god kunnskap om farvannet han skal seile i, så kan han få lov til å seile der etter å ha avlagt en farledsbevisprøve. Lostjenesten er brukerfinansiert, det vil si at alle kostnader i forbindelse med drift av lostjenesten skal dekkes av brukeren selv. Imidlertid er det bevilget noe penger over statsbudsjettet, ca. 8 millioner kroner, som nå kommer inn som en støtte til brukerne av lostjenesten. Lostjenesten er organisert med 7 losoldermannskap og en losdirektør med stab. Losoldermennene rapporterer direkte til losdirektør. Vi har 290 loser i Norge. Det er disse som betjener Norge og kysten 365 dager i året. Losens rolle ombord er viktig. Det står i losloven at han skal være kapteinens veileder i manøvrering og navigering. Og veilederrollen, den kan gå ganske langt. Den kan gå så langt at losen faktisk overtar det hele, både med navigering og manøvrering til kai. Det kan være spennende, selvfølgelig. Losen kommer ombord, kjenner i utgangspunktet ikke skipet, men det er slike utfordringer som losen liker. Losarbeid er veldig variert. Det kan være finværsdager, og det kan være styggeværsdager. La meg ta styggeværsdagene først. Da er det veldig ofte at vi får såkalte transittlosinger. Fartøyer som er små, synes det er alt for dårlig vær ute i havet, trekker inn mot kysten og går innerskjærs fra hele veien fra Honningsvåg og ned til Stavanger. Da finner de ly hele veien og har en sikker seilas med los ombord. Vår høysesong på sommeren, når alle andre har fri, så er losene i hektisk arbeid. Vi har utrolig mange cruiseskip på besøk til Norge hvert eneste år. Og i år, i 2016, så tror jeg vi har mer enn 2 millioner passasjerer som kommer med cruiseskip til Norge. Det er intensivt arbeid. Så har vi den tredje formen for losoppdrag. Det er spesialoppdrag. Det kan være seg rigger som skal forflyttes, kompliserte operasjoner som krever lang planlegging. En mer regelmessig trafikk som ikke er spesialoppdrag i seg selv, men som er svært viktig å ha losen til stede, det er på transport av farlig og forurensende last. Vi har inn til Melkøya i Hammerfest, vi har Sture Kårstø Mongstad, og vi har inn til Slagentangen i Oslofjorden. Dette er trafikk som har stor risiko ved seg med hensyn til farlig forurensende last. De er tunge, vi snakker om 250-300 meter tankskip, fullastet og veldig tunge å håndtere. Det er krevende operasjoner med opp til 4 slepebåter av gangen for å hjelpe til å komme til kai. Da er losen en meget viktig bidragsyter for at dette skal gå bra. Hvis det går galt der, så får det store konsekvenser for nærområdet. Hvem kan bli statslos? I utgangspunktet så må man ha den teoretiske utdanningen i bånd fra Maritim høyskole. Deretter må man ha nok fartstid til å kunne løse kapteinssertifikat. Etter å ha kommet gjennom nåløyet til å bli statslos, starter Kystverket sin opplæring. Det er et 3-årig løp, både med teoretisk utdanning, simulatoropplæring, men også praktisk opplæring på sjøen sammen med andre statsloser. Så det er først altså etter 3 år man er fullverdig statslos. Hvordan bestiller man los? Los bestilles gjennom et system som Kystverket har, som kalles for Safe Seanet. Det er det enten kapteinen selv som gjør, eller agenten.
Når bestillingen mottatt, så går den videre til en av losformidlingene vi har. Vi har tre losformidlinger i Norge. Det ligger en i Horten, en på Kvitsø utenfor Stavanger og en i Lødingen mellom Harstad og Narvik. Det disse tre som da betjener og håndterer alle losene og passer på en effektiv utnyttelse av lostjenesten.